et solidaritetssykehus. Men hvor hadde vi vært i dag hvis vi hadde gitt oss over til okkupanten, tenkte jeg da jeg kom ut av flyet. Tenkte jeg da jeg kom til Oslo. Tenkte jeg da jeg så dere. Ingen vil være undertrykt. Ingen vil være okkupert. Derfor er det faktisk forankret i folkeretten at en okkupert nasjon kan gjøre motstand med væpnet kamp. Hamas er ikke problemet. Hamas er et påskudd, et symbol. Og hvis dere leser Gideon Levi sin siste kommentar i Haaretz, så sier Gideon Levi, den fremragende jødiske journalisten i Haaretz, han sier, les Hamas sine 10 krav for våpenhvile. Er det ett av de kravene som ikke er rasjonelle, som ikke vi andre ville støttet? Nei, det er faktisk ikke det. Det er krav om at blokaden skal heves, at Israel skal slutte med sine likvidasjoner, at de skal få FN-overvåket grense i sør og i nord til Egypt og til Israel, at de skal få åpnet havnene sine, at de skal få utvidet fiskerigrensen, så de kan få fiske fisk og mat til folkene sine, at de skal få dyrke jorda helt opp til grensen. Helt elementære krav, som progressive, som frittenkende, som rettferdighetstenkende jøder i USA, i Israel, sier dette er helt rettmessige krav. Hvorfor kan vi ikke snakke med dem? Nelson Mandela, Mandiba, sa, hvis du vil ha fred, så må du snakke med dine fiender. Staten Israel, Netanyahu, og det koloniale sionistprosjektet gjør det motsatte. De bomber sine fiender for å skyve dem enda lenger unna og få enda flere påskudd til å opprettholde okkupasjonen og koloniprosjektet sitt. Hva har skjedd? Vi har vært, doktor Mohammed Abarab og jeg har vært 15 døgn på Shifa. Jeg var i Gaza 3 uker før det, på et annet oppdrag. Erik var inne, han kom ut igjen. Jeg møtte han på grensen på mandag. Han sitter fortsatt i Jerusalem og venter på å komme inn. De vil ikke slippe han inn. Det har vært et helvete.